Gode president. Trygghet, det handler om å få hjelp når man blir syk. Du skal faktisk være trygg på at du får behandling i rett tid, og trygg på at kvaliteten på helsetjenesten du får, at den er god. Men med denne regjeringen så øker køene. Og det er jo virkelig et tankekors at selv med store skatteskjerpelser som gir inntekter fra næringslivet og en ekstraordinær arbeidsgiveravgift som gir en inntekt på 10 milliarder, at man ikke klarer å få løst helsekøene i sykehusene. Nei, tvert imot, de øker. Den gjennomsnittlige ventetiden innen du får helsehjelp, den har økt med 72,6 dager, og det er 7 dager, altså en uke sammenlignet med i fjor. Og økningen den gjelder i alle sektorer, den gjelder innen psykisk helse, rusbehandling og behandling av somatiske lidelser. Også fristbruddene har økt med 3,3 prosentpoeng i fjor og 10,8 i år. Og fristbrudd, det handler jo om at du er prioritert for helsehjelp. Du har en lidelse som gjør at du skal behandles innen en viss tid og få en dato for det. Men nå så lever veldig mange med en usikkerhet. De har rett og slett ikke fått datoen for behandling. Og president, med alle milliardene som SV fikk disponere i budsjettforliket, så er det ganske skuffende at sykehusøkonomien ikke er prioritert med en krone. Køer og fristbrudd, det setter tilliten til det offentlige på prøve. Private forsikringer øker innen helse, og nå har rundt 750 000 av nordmenn privat helseforsikring. Og for å unngå en fullstendig todeling av velferdstilbudet, der noen kjøper seg ut av køer til mer og bedre tilpassede tjenester for den enkelte, så mener vi at alle bør få den valgfriheten. Undersøkelser viser også at 40% av de som er uføretrygdet har en psykisk lidelse. Og 1 av 10 ungdommer har en spiseforstyrrelse, og 1 av 5 får en depresjon i løpet av livet. Derfor så er det utrolig viktig å ha en effektiv psykisk helsehjelp, og da må vi ta alle krefter i bruk. Høyre styrker økonomien i sykehusbudsjettene med 1 milliard, og vi vil bruke ledig kapasitet ved private og ideelle organisasjoner til å redusere ventetider, og vi øremerker 300 millioner nettopp til kjøp av denne kapasiteten. For Høyre er opptatt av behandling til rett tid og få ventetidene ned.